presenteres av bildingser.no. En Shelby F150 Super Snake. Dette er da en gateversjon. Den er senka. Det låter bare noe helt vilt når man starter opp. Og her er det til og med bakseter. Det er jo relativt sjelden at pickuper i Norge kommer med bakseter, men her er det jo masse plass i baksetet. I dag er det varmt. Det er type veldig varmt. Det er som å være i USA. Og da passer det jo bra å kjøre Shelby Super Snake. Se på dette dekket her. Det er digert. Baksetet, altså alt er digert. Her er baksetet. Hva er det for noe moro her da? Bord, se her ja, koppholdere. Det holder jo ikke med de to koppholderne liksom. Man må jo ha litt mer. Og i døra kan man ha en brusflaske og ja da. Ikke noe problem å ha med seg det man vil. Og femseter. Du verden for en familiebil, sier jeg bare. Det er et hav av plass i baksetet her. Fantastisk moro. Og så vil vi fortsette da. Det blir jo ikke... Det er jo helt vilt. Se på dette her da. Det vrimler av knapper. Jeg har jo ikke rukket å se på en tredjedel av de, fordi at jeg har jo kjørt. Og se på denne pynten her da. Det er ikke noe tull. Det er så digert. Et rom. Vanvittig digert rom. Nå skal ikke jeg filme så veldig mye nedi der, for der var det litt pastiller og sånn. Oi, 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 oi. Nei, du verden. Dette var heftige greier. Og 750 gamp. Det drar, og det piper, og det herjer noe så voldsomt. Og piper, da mener jeg ikke sånn der pling, plang. Nei, nei, nei. Åh, helt rått. Dette er syke greier, altså. Vi tar for oss front nå, da. Og se på dette her. Det ser ut som luftinntak i 4 etasjer. Her har du første etasjen, og så kommer andre etasjen, så kommer tredje etasjen, og så kommer fjerde etasjen. Oi, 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 oi. Superkomfortabelt når du bare skal kruse, og så er det så mye krefter at det er helt latterlig. Nei, det var gøy med Super Snake. Det skal de ha. Hjelpe meg. Oi, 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 oi. Det er i hvert fall en bil som får deg til å smile. Ja. Det er det ingen tvil om. Du skal være litt spesielt bygget for å ikke smile av dette greiene her.